Mentanagrunnur landsins hefur í vikinni leti listafölka lønir. Nefndin hefur gjørst af at leta trímun listafölka løn í trúi ár. Fyrir bortir af at arbeida við bókmentun, myndlist og pallist. Og þeir trúi sem hafa fyndið listafölka løn eru Katrin Ottarstöttir, som altså skriva bókmentir, Anker Mortensen, myndlist, og Johanna Maria Torgar, eller Ria Torgar, som fyrir að bruka tóinna til að arbeida vujar við pallistinni. Og det Ria Torgar kom inn on, velkommen igjen. Takk fyrir. Og hjertelig at lukka vi hese trúi ára listafölka lønne. Takk fyrir. Fasta lønn til at arbeida við tóinni elska og pallist og í trúi ára. Hvordan var að få þeir bóinni fra mentnagrunnum og í hese vikinni? Ja, það var rokkni vi som fløyri enn jeg har upplifa. Það var að synt svo sér fyrstinni at ég blei bura paff. Og måtte lese etta meile nekra fyrir æren i ordentlig skilt at etta stod her. Så, men så vi som jeg har vant med vid tankan og fæta i det, at jeg har altså utlitt til tru æra fasta månader løn, så vaks opp en kjensle av ja, etter leie, jeg har nok oppe på dette. Have ja, altså det jeg nevnte, jeg har vist mer et ålitt, og også av en revyutkjenning av at min list verdt at stola, så ja, grunnkjenslen at jeg takksom og glad. Takksom og glad. Anker, kunne kanskje være så frekere sagt at du har vunnet Lotta Røynen. Hvordan sier du selv etter at få lista fakka lønn? Det är så slett inte att vinna Lotta Röjnen. Det har vi så omkantigt röjt, men det här är ja, omfram till att det som man säger att det är en allitisk våttan, det är som att det här finns starv. Mm. För att få oss att lista för att lönna, ska du grundgeva för att vi två helter hur uppe på att få en lön i tre år. Och grundgevingen är så rent konkret, hver er atlaner hever du vid tunnelist, og hvordan kan du tilrettelegge tunnelist, det du lyser deg arbeid, nå tar du tro jo fram i tunnelen av oss, at du første seg lønnen. Så hette er mer lukkende vi et starv. Ja, du har grunnt med sendt denne starvsomsakten inn som du her og høver finner starve. Ja, akkurat. Hette at få en fasta manavarlønn, som du sier, fyrt ut arbeid, er det enn at du er vond ved? Nei, det har vi ikke gjort så gjerne jeg var 18 alltid. Jo, selv om det har vi av og av finnes tog jeg avmarska jeg starvsetaner, men som leiklista folk har vi, altså jeg kaller meg for fruistis leiklista folk, altså freelance, tog jeg at jeg har mitt egna virke her er framløy til det som gjør selv, og legger til rette selv hvordan jeg arbeider. Så at få en fasta allun kvann måna, altså det er jo ja, det er nytt, og det skal sikkert også begynne å vende meg til, tog jeg at det forplikter oss, ne? Men hinvegen, en allun vi fører ærer samfunnslige avgåver, så som pensjonsoppsparing og ja, alt mulig som man som fyller vi i en fasta romaner. Ja. Så slipper du åndene ned og søker penger til verskattlander og alt det. Ja, det er just det. Jeg halte at vi skulle lukke høyre grunnkjøringene for å lete just her listafakka lønn er vi for å gjøre. Fagnevnt sier om Johanna Maria Torker. Johanna Maria hefur sera virkin og sjónleikara umhverfinum síðan 1970 og hefur drykkva röntu við sjónleiki og sjónleika framleiðslu. Og í umsøkni er sera vel lust og nakreina hvert trúi ára listafalka lønin verið brukt til. Ætt nú að skapa nýtt fyrst tilfær til pall og að få tilfær frá palli yfir í film. Herumframt horfa hennara verskallanir lengt inn í framtíðina. Her hugsa við at menna ungar leikarar og atlanir að skapa karmar og mætt pallistarlit umhverfi utan fyrir Tórshavn. Verskallanir eru fjölbreyttar og spennandi og hefa týdning fyrir að menna fyrska pallist. Og í nefndinni sótu Marianna Mørskøre og Kristina Sørensen Ågård. Ja, her hørte vi nekra grunnkjøringar fyrir at leta þær leik eitir lista folk av lønn og utrojo her. Jeg halte jeg bestille teka utrojo og omkrar av grunnkjøringen, og det er jo det som vi fører at
suttja kjem bursi urtja der. Eitt at han vært her a skapa nytt tilfær til paddel. Hva er fyrir nytt tilfær hoksa du om a skapa til paddel? Ja, det som atlatun, så langt som jeg finnes vi leiklist til å være fremme om at nu skriva vår førskur dramatikkur. Sjålvan det neka skriva og tjokken tøyner, men etter mun tykje alt og lute. Og av tog at jeg finnes vi leiklist som jeg var, så halvt time vidt, eller jeg vet at jeg vet hva jeg skal til for at skriva et løykrit som heldur av paddle. Og have selv skriva part, eller dramatisere kanskje omkring skaldsøve, og skriva smarre syninger og framførsler, og jeg synes ikke vann i min arbeid ved å skriva, så at men å skriva en høyl kvöldar løyk, altså en løyk som skal framføres, til krever gosser i munnføre tog og fordjuping, så løs at jeg kan simpelthen sette tog av til at nå sitter jeg og skriver dette fra en til annen og slipper fra at færre fra til alt mulig annet samståndes tog jeg, så vil det avbråte mot arbeid, ja. Og tog, altså, så løs som jeg har arbeid og livet det siste årene, så har vi jeg upp till flöjre löjkrit litjande som är i byrja och som jag vänt åter till och som jag korst och skräll eller missbostor eller glömt eller omkant och kommit här till här jag har kunnat sagt att nu är detta liv att skriva så jag har en två kanske tre klar som jag alltid med att sätta mig här på vi är som tror jag att du är skojen som jag finns nu för er andra. Så det är det här att nu skriva förska dramatiker som du först att arbeta utöjtsliga och göra vi också som du har långt lyckande. Ja, det är det, ja. Så vad har jag nämnt att få tillfär från Paddle i vår film? Vad har du också här? Ja, här alltså nu har vi snott ett lydsynt till filmsvinnarna och sådana. Nu filmsvinnan är så öjliga. En stor framgång och när vi nu händer här och ökar någon så självande som självlöjkare är man blivit drin in i imsar filmsverk attlander och är blivit inte biten av sån här filmiska universum och maten som filmer det som filmer kan som paddlisten kanske inte kan och omvänt det som paddlisten kan och filmer inte kan och ja, när var det nu? 2-3 år så gärna framförde vi i munnen fru Ischersböltje som hade teater och grok en lojk som är 24 missätna i förengar. Och på ena vägen tar vi som var då tänkt att det tog i värskattland hörde hon, samma vid Rithun som jag skriver lojk lite hörde hon att färre granskar ju om detta partiet att göra till film. Och, men till det här ska jag alltså inte leikrite, paddl leikrite flytast yfir á eitt films handrit og det ein rattlig utøkjelig atlan som jeg alltid har gongt vi. Får jo ikke omisett nær føringar, men det snøy seg om å flyta leikrite eller ja, leikrite yfir á eitt filmsrit eller hva det er. Ja, ja. Et annars som vi nevnt her til er at menna unga leikar til atlan det der i Holtvik, hos det? Ja, nu är det så öliga bönlöjs männa unga läkare. Det här vi är, kan man gott säga, arbetet vi nästan allt mot liv i det att jag har läkstjöterna öliga nekv ute i Ahoa Fälövån. Här ofta ungfolk är vi och ta djävet, alltså man tar man i läkstjöter för Ahoa läkare så är det helt om helt undervisning och läkstjöter. Det är att man och du är på en ska lära folk ja immisk ting som krävs för att stanna paddle och att det här som du nämner vi är männa ungar likar alltså det är mera att det som har vår örstkimla med ugossor och senast ni var inte alla helt onröjsen är att här är för lite tillgång av yrkes könlökar och yrkes likelista folk. Mm-hmm. I följande. Och
det kan være så øyne nekker årsøk til det, men en årsøk kan være at de har ikke møveløyga at røyne seg selv, at de unge som kanskje har hodlig list, at røyne seg av patle, og i stedet jo langere tog jeg skal, og så løs kanskje blive etkjeje og få hjelp til at søke inn av Sjønager skole. Mm. Og så lønner vi ikke få tilførst ung leikliste folk, så ser det ikke godt ut, Sjøkken. Nei. Men du har finnes nok snakket videre, synes du, Arne, at leikstøtten avhåpelskar. Ja, så det har vi ungen, evner og ungen folk, det er ikke du høyte på. Det er ikke høyte på, og så samstundet så halte jeg øyne til stendere grunnkjøvingen her, så sakne jeg øyne i leikliste ungførende for den her store leikoppsettene her. Her eventuelt samstørv i midtelen AHA-fele og yrkesleikere, og vi til at man teker AHA-leikere, særlig unge folk, vi i en av store yrkesleikverk-atlan, alltid at man kveitjer og man etjer og man kanskje kan ståle folk i at færre fatter utbygging innan et øke til at det er bruk for det. Ja, det er store verk atlan og så vidt ångt i fyrr. Ja, det passer, og til det er akkurat her, til røysen en part av min her omsøkning, at som fru yrkes folk, altså jeg, ønsamme personer, jeg har nærmest ånga mulig at sette i gang denne så store verk atlan, og jeg ikke vet hver lønnen kommer fra neste vik eller neste måned, men vi ser tru og er lønnen som er nå feie, Fai i mølgan at planlega langt fram i tøyna. Og jeg har vi utøkjelige dreymar om til dømes tvoir større klassiske løyter som jeg alltid har vi yngst. Og helt bort og vi setter opp hatt i fyrjun. Kan jeg spørre hva det er? Nei, ikke enn tog jeg at til at her er så øyelig nek andre folk som blir tenkt etter en sånn verskattland og da kan jeg ikke ordentlig si for en Men det er store klassikere som jeg kjenner, som krever nekva fyrrøyting, og som krever høyt listerligt støy, og som krever samstarv vi folk ur Ørnland og Øysene. Så, og til en sånn verskattland, man får så dri noen unge folk vi inn, og er vi som har slett lærlingen, det kan så skapa Ja, skapa til at unge folk færre av leikliste skoler. Så var det et annet som vi helt var rettelig avhåverst. Det var det her som stender i grunnkjøringen til domstøvnene, at atlaner er skapa karmar om et pallista litt omkvar utanfor i havnene. Ja. Hva legger du til? Ja, men det er også rettelig konkret, eller utøkjelig som døyter. Altså, pallisten, eller leiklisten, en list som krever ja, for det første nekv samstørv. Du kjerst ikke på list og samtidig. Det kan du selv vant gjøre. Du kan stille deg opp på siden og søve, og så det leiklist. Men omstøver til at venja en løyk, omstøver til samstørv, og så gjøre det, krever et omkvørve, Og det her folk vite at det her da gong fyrer seg at leiklisten til, og leiklisten blommer. Så, ja, det ikke veldig lagt å fortelle om, men før til sånn skal jeg si at da, så hendte det at med av min bo vi og jeg, vi kjøpte en gammel hus i Mugaje, og det faktisk husene ikke om og oppe med noen. Og Her et størst fjøs, høyre til huset, og i 2.5. Fjøs, venner under, høytjus og kjattler oppi av. Og på en av veien jeg kom inn og gjette fjøset, eller høytjuset, så jeg fyrer meg at dette kan bli et perfekt, lite spælested. Jeg synes det eksklusivt spælested. Jeg synes det borster fra høvestedet noen, men allikevel nok så midt ute i høyla. Og Mua vår jo et slæ av min gamle heimbygd, at mamma min var igjen, og vi
vorene jeg vil med meg som bøten. Bøynt her i Grannalennen til dømes listastovan, som flest kjenner som har sett seg av førre korset her til Kipa 4. Imeskund, Søynekund, Listaframsøynekund, konserten. Bøynt nå vil du kjøtt en like-premiere i listastovene. Så til i Grannalennen her, og røynter, eller til en sann røynt, at her mentanen vil stola, eller her vil nekve mentan kjemme mer av treat, så jeg synes ikke firmer at det samstarver i listastovene, og jeg må inn og nødja teater, sjælig, eller spillesteg i fjøsene og kjappa i Muay. Det gjør allmennelig spennende, men jeg kan ikke lade være å hoksa at har vi nå har vi gjort en negativ som to først i Holtvi. Så jeg har det nok som rikkes mye, akkurat mer tøtselig, akkurat peker langere frem i tøyene, klarer til alt dette oppe av trøyene. Ja, det er så det. Det var så det, henne kjenslen som jeg fikk da jeg fikk av vite, jeg finner ikke lønna. Det var øtti, eller rassla, eller fjoltor om, altså, ferie nå har livet opp til alt som jeg har skrivet og min er omsøkt. Men til det alltid er at jeg godt kan si at dette ikke så øvrig enn til livet som jeg har livet, eller mitt arbeidsliv så, som det verre synes du gjør i årene. Tui at er von vi at gera nek ting vi sen. Månen her er bare til at jeg slipper undan at hugsa om hvordan fai pengarna til at gjeres tingene. Tui nu koma der unna fra mannen. Og er doi nok så vel av du sama at leggja atlaner om at hæsa vikna gjer i hatta og så tekki trutja vikri vi hæsun og så te er ikke stor måner og jo, jeg klarer dette, akkurat som ikke. Mæs det? Jeg vil si kjøyte, Ria, nå ferdig at spørre til noen ære spørninger enn dette, og dette ber jo ikke til at vi får alt en løftsøy frem på som nåttene vi tar etter, så vi gjør det sånn til som på den kjøyde maten, men det ble sagt i grunnkjøyde for jeg leder til listeløn, og jeg tror jo at Johanna Maria, ja, først til jeg kanskje, Ria kallar vi det alltid. Hvor er det så Ria til at det stender Johanna Maria her? Ja, sist mun Susanna, hon tog inte att säga Johanna Maria, så hon säger Ria, och så häktar vi. Ta i förskola, säger pappa mun vid läraren, nu måste du kalla henne Johanna Maria, ta i gjort läraren, allt sitt liv. Han har tagit ögnast av folk i världen som kallar mig Johanna Maria, resten av ödlinna av allt kallar Maria, och jag glömmer mig först att jag ögde Johanna Maria, men ta ögde jag alltså. Og til det som mentene grunner kallet til i sin her. Men jeg vil så sagt at Johanna Maria har sett av visten i kjønlaget omkvarende og søya nødjan Rolf Gjersene, og har drikket røyndet ved kjønlaget og kjønlaget framførsel. Så at den spørning som du sikkert finner for, Torgar er et navn som er vår synonymt ved kjønlaget i førjen, be til at leika og skrive at leikstjøttene er en kjønlaget familie bortsett av. Fortell meg kjøtt, hvordan ber det til? Hva blir alt det ved kjønlaget? Hva blir det da? Vi vokser opp i Kvøyvøk. Og her var et virke liv, ungmannafellags liv, altså og en bøten og vaksen, og virke kjønlaga liv. Så ta vid, var du bøten, byrja vid kjølvar vinkonene at spela kjønlaga inn i daglistovene, i prestagæren og kvivuk, her spalte vid. Så gjerne ble det mer og mer kjipa, vid det at vid finko manuskript, som var skriva, vi får å spela allmänt, og som ung spalte vid nek kjønlaga. Så det var akkurat som en pastor av løyven hun her. Og at jeg så får at få meg dette til løvsiske, ja, det ble vi også stålet til av Moaf, da, midt i forsen hun. Jeg ble limer, eller jeg kom vi i grøy mot da i forsen hun, og Lina Larsen var ta skriver i MAF, og hun stod i mer affære av skola i Finland. Mm-hmm. Så, ja, du har nevnt noen der utbygging av sjånleggere og leikstjåre skola i Finland. Jeg minns ikke, var det Vajon, Mann og Pisto? Ja. Akkurat sånn. Akkurat sånn, ja. Og du fikk utbyggingen her i Nujandro Atterfors? Nujandrofors? Nujandrofors, ja. Her er det, ja. Men hva spør jeg til? Altså, til Finnlands tid er ikke akkurat han vanligaste leien av ferien. Ja. Da må det være veldig ganger ære leier, må jeg si. Nei, det er vært også til vildere litt. Altså, jeg må atterlig være til jeg tar ikke å fortelle for noen at jeg kunne jo som er visjonlagere.
det var inte skam, det var inte att jag skulle hålla mig vara morgonin, du vet det. Allt det här typiska som man gånger vi, strys vi, men tillvilden vilde så till att jag spalte vi en löjtja grymmo, Torni och hemses enda som är i damm sätter upp, och ta var en finskur sjönläggare Asko Sarkula, eller jag kände mig av vår tillvällesförjun, samband med åker arbetsgivare, och han var hukte, och kom så till min att han och spurte mig i HFR och en skola i Finland, hessen skolen, att lägga att täcka utländska nämningar och vill du pröva det först vid ögonen så är det han som slapp att pröva det. Att vara utländska nämningar till skolan. Mm. Ja. Och nu säger du att, här, att likelisten blir så tytt luftstarv. Nu har vi fastare lön. Ja. Vad är det vid likelisten som hon tänkte så näkv? Ja. Det är en öjlig jobb på spåren när du sett mig, men jag hållte till honom som, nu nämnde du också alltså det här vi torkar, torkars mafian som vi donker, du blev att kalla. Lycka mycket. Vi växer upp i någon liten byggt förrjön, vi är böden till prästen. Det vill säga, vi onkels vägna, kjölt om vi tar en fantastisk band om här, och hörde det gott och fick gå vind folk, och så är vi att lycka av allt sätt, och lycka sin oss och gillinna, då vi är böden till prästen i byggtene, och vi är ju inte hen, vi tar onka familj här. Og det minnest jeg som bad, at i langt og som bad begynner jeg å være og slæve en ekløyere, som satt og hukte, akkurat som jeg følte meg, akkurat som jeg satt, jeg synes utenfor, og hukte inn og i en heim av folket, som ødel høtt og sitt liv og sitt, sin eksistens, ser man med en jeg som bad til presten, ikke vær ordentlig en parter av oss nye. Samståndet som det oss nye vil give meg, øljen jeg. Og så minnest jeg faktisk oss nye. Som jeg halte til reip. Men først før jeg stod av paddle, allmænt, var jeg 90 år. Og jeg spalte Greta, og jeg hans og Greta. Og jeg minnest til kjenslen, jeg var øljen smegen som banter igjen, til Sassberg ikke vel nå. Jeg tåsa ikke før jeg ble 15 år alltid. Nästan inte. Men då jag spalte Greta nu flännat här som hör vi Susan spalte för snäxen sist mun. Och ta minnes det här känslorna att här kommer folk som såg du hukta och lust av och fyllt vi och jag slapp att säga hans i åren till Greta och inte vara själv. Men alldeles väl fortälja en sövo. Det var en känsla som fyllde mig alla en vin upp efter. Och som är så självvilligt, alltså tills kvar man räcker akkurat de känslorna. Då man spelar. Men till det man löjtar efter. Mm-hmm. Och så samstarve. Alltså till samstarv som man nöjst i köknen. Då man är i en här löjverk attland. Han granskningar tillgångten av hur skulle vi lösa hessa uppgavarna, hur skulle vi se hessa sövna, hur skulle vi se man finna akkurat han tonen som vi vill ha fram i hessa nästan som jag tar hot med. Mm-hmm. Och när du nämner hatta så är det inte så att du till satt nu är ungefär mer och mer att vara likstjore. Jo, det är. Hade vera paddle? Jo, det är det. Är det inte en likelåd som tar damer säljer väl, eller hur så? Mer damer öjliga väl likelådna, men jag har likelådna rättliga nekvissöjnastna, och så det som omstövnar är i förrjun, så är det mest AHA-likare paddlen jag har likelådna, och jag har funnit det att det är till försträv att likelådna 2 eller 3 imisk versk om år. Mm. Så att som jag nämnde Johan, tar du likskötnar och har likare så kallt du ösning undervisa. Till spär likskötna. Årsaken till att likskötna var en spär till nog tog att ja, det får jag inte likskötter. Han inte blir med kommer att spela själv. Det är typiska, det är inte nog att kvinnor likskötten skriver jag till kvinnor av munnen aldrig, men
men alltså vi kan bli med komma spela så rocknar vi att det att vi med ordet väl. Ja, det var ordet spännande. Hade kunde vi nästan haft en samråd om bursre. Ja, det har alltid vi skulle. Men nu hörde så finns det så like lista av falska lönna ett. Så ska det bursre av arbeta vi så like listna pura frukt i nästa 3 år. Men som skulle jag där så är det i grunden inte en kolvelting utan löv att det är så. Ikke om en arbeidslige løyve annet enn til at jeg feier fralse til å slippe undan at hukse om hver min neste inntøke skal komme fra. Og til er det fralse i seg selv, tror jeg at jeg kan eisende si nøy til omkrar oppgaver som ble for å møte meg. Mm. Ria Torgare her for siden, takk for det. Prate, og enda fyrt lukker vi lyst til lønnen.